Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny challenge her på kanalen min. Den challengen her, det skal være en 10 minutters bygge-challenge. Jeg kjenner jeg egentlig veldig spent på det her, fordi jeg prøver å ha veldig fokus på detaljer, og med tanke på at jeg bare har 10 minutter på det her, så har jeg dessverre ikke så veldig god tid til å drive med detaljer. Så det skal bli veldig spennende, og jeg gleder meg. Så det egentlig bare å starte her. Jeg skal bare få starte stoppeklokka på 10 minutter. Den da på nedtelling, så den vil da skime ut når det ferdig. Så, jeg har ikke veldig tid til å tenke her egentlig, så det jeg da gjør det at egentlig så bare starter jeg her. Jeg må bare begynne et sted, og så heller bare gjøre dem etter hvert, hvis jeg rekker det. Sånn, og så har vi da inngangsdøra mi her. Først og fremst så bare tar jeg sånne enkle ting, og så tar jeg og gjør dem etter hvert, hvis jeg rekker det. Jeg håper jo at jeg rekker å gjøre litt mer etter hvert. Og så har vi da inn et bad her, og så inn, jeg tror kanskje jeg må ha det litt grann større faktisk. Har vi da et soverom der, og så har vi da en sånn liten, tar vi det litt større her, sånn der. Har vi da et kjøkken inni her. Slik, det tenker jeg går greit. Og så tar vi da en sånn platting utenfor her. Det passer vel egentlig ganske så perfekt i forhold til det. 4-4, yes. Flott, og så setter vi inn da noen sånne store vinduer her. Kom igjen nå. Der de vinduene, og jeg skulle gjerne egentlig hatt en til her. Kan vi ta det på bekostning av soverommet da? Tror jeg bedre her også, for så vidt. Slik, og så tar vi da inn noen sånne enkle dører, sånn som det her. Smekker vi noen gulv her. Sånn, så må jeg bare få sett hva jeg driver med inne her. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Vi har ikke tid til det her. Krasjer egentlig litt, men jeg har egentlig ikke så veldig god tid til å drive og dille med det her nå. Så jeg tenker kanskje at vi tar den her, passer litt bedre, ikke helt optimalt, men det var bedre enn det det var. Så tar vi den her i en litt lys farge, kan vi ta den i alle rommet der. Da det egentlig bare å smekke inn en seng her nå. Har vel ikke plass til en dobbeltseng, tror jeg faktisk. Nei. Så da må det bli en enkeltseng. Vi tar den. Vi setter den der. Det går ikke.
Sånn. Jeg setter inn en lampe over der, så kan vi se oss basically ferdig med det soverommet der. Kanskje vi skal tatt inn et vindu på baksiden her. Herregud, jeg har om bare 5 minutter nå. Jeg har ikke tid til å drive dille. Bare få slengt inn noe kjapt her nå. Sånn, så må vi bare få inn kjapt de overflaten her. Bare ta inn de her. Fint til. Det der har jeg ikke tid til, så det får bare bli. Sånn, der har vi det ferdig, og så kanskje vi kunne fått en ikke så veldig god plass til TV og sånn der, men det vi kunne gjort er at vi kunne satt en sånn bitte liten elektronikk der, og tatt en sånn den. Så må jeg bare kjapt få komme meg ut her. Komfort og benker. Jeg tror kanskje jeg vil ta den der. Ikke at den var noe sånn megafin, men den var i hvert fall... Jeg har en tendens til å ta det samme om igjen her. Og så må vi ta så flytte den ut litt sånn, og så sånn. Sånn, skal vi få tatt tak i her kjapt. Sånn. Ser ut som, oi, glemte en liten del der. Den var egentlig ikke noe fint på, men jeg har egentlig ikke tid til å drive med det der. Så da blir den sånn, og så må vi få tatt inn der. Får jeg ikke tatt den der, på grunn av tomta er for tett på. Skal vi se om vi rekker å få flyttet huset litt bakover. Kom igjen da.
Sånn, og så må vi få inn to sånne her. Der. Da er i hvert fall det viktigste fått inn. Vi har fortsatt bitt litt tid, så vi kan prøve å få slengt inn en vask på, nei, ikke lys VVS på kjøkkenet. Og der har vi den. Og da har jeg egentlig igjen 10 sekunder, så jeg tror ikke jeg får gjort så veldig mye med de 10 sekundene, men jeg kan jo få slenge inn en plante der. Plante der, og der gikk tida! 10 minutter. De 10 minutterne her gikk så sykt fort. Det her har egentlig vært veldig artig. Jeg trodde egentlig aldri at jeg skulle komme så langt som jeg kom. Jeg kastet nok vekk litt tid på litt for mye detaljer. Men hvis jeg skal gjøre det her en gang til, så må jeg rett og slett bare tenke less is more. Rett og slett så tror jeg jeg kommer mye lenger. Men uansett, da vil jeg takke for meg, og så må dere bare si ifra hvis det noen andre challenger dere vil at jeg skal prøve meg på, så skal jeg gjerne teste ut det. Så da ønsker jeg dere en fin dag videre, og så ha det bra!